Hei, jeg er Tor, dette er Skogfar, og i dag er jeg og Marco ute en liten tur på Damtjern, som ligger i Hole, vil jeg tro, eller Ringerike. I så fall, det er i Norge, og sola er akkurat på vei til å gå ned. Det er veldig fint her. Her har jeg hengt opp køya mi, og der har Marco hengt opp køya si. Nesten alene. Nå skal Marco kose seg med litt fiske mens sola går ned. Vi har noen som fester rett ved, som nå driver og padler der borte. Ellers så pleier det å være ganske stille her. Få på deg støvla, vi tråkker ned noen mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja, bli med han Skogfar. Det jeg skal unboxe i dag, som jeg har veldig lyst til å teste, det er denne her. Det er en Katadyn Basecamp Pro. Det er en 10 liters vannrensesak. Så skal jeg se hvordan det fungerer. Skal jeg åpne den her og så se hva det er for noe i den. Da skal vi åpne den opp. Her. Så nice. Her er det. Hva det står for noe. Hva det er for noe. Så er det en poseanslag. Så er det ledning og en svamp og noe greier. Og her er det et filter. Og i bunnen her så er det noe som skal skru sammen her, tenker jeg. I denne pakkposen her så er det med selve posen. Så det står at man skal filtrere. Nei, man skal først fylle den. Og så henge den høyt opp, og så kan man slippe gjennom ting. Jeg kjøpte jo denne her for å få filtrert vann. Og det som jeg la merke til var at ja, den filtrerer vann, da, men den tar jo ikke bort alt mulig rart av drit som er i vannet. Så, og i tillegg, så for å få renset den, så står det at man må bruke noen tabletter. Så da er det noen sånne her mikropur forte-tabletter som man putter i vannet. Det er en sånn tablett per liter vann. Og da, ved å putte disse her i det, og la det stå i 2 timer, så har man fjernet alt mulig rart av sykdommer i vannet. Men disse her stod det ikke noe om at man trengte når jeg kjøpte den, så disse måtte jeg bestille på apoteket. Og de visste jo ikke om hva vannrense var i det hele tatt, så det var litt kjiperen. Men jeg har fått bestilt de, så i dag skal jeg ta og fylle den her og se hvordan det fungerer. Først må jeg bare lese meg opp på bruksanvisning for å få skrudd det sammen.
En veldig fin bruksanvisning her på alle mulige rare språk, så jeg blar meg fram til norsk. Hvordan sette det sammen. Installer filterbeskyttelsen. Det står at den er allerede installert, og det er i den her. Og så pakker man beskyttelsesduken rundt patronen, ja, og tre den fleksible nettingen over. Det er allerede gjort. Og så skrur vi patronen inn i lokket, ja. Ja, bla bla bla. Da er det å skru disse sammen. Det er en pakning i det her da, så den har sikkert ligget der. Den skal gå så langt den kan gå. Sånn. Så står det vel at sånn, ja. Bla bla bla. Da har man den her. Og stapper hele den nedi. Det var litt vanskelig å treffe gjengene akkurat, men så løs er den fast. Så i disse her er det ledning og duppeditting. Vi må passe på sånn at ikke den klemma kommer på feil sted, så bare trer vi den inn på midten. Jeg tror det er liksom hipp som hopp her. Ja, den skal bare henge inn på den. Jeg tror den skal henge inn på sånn. Sånn, da kan den klemme igjen vannet. Så en tuppetitt der kanskje. Og en tuppetitt på andre siden. Sånn. Sånn. Få mygg på innsida av buksa. Nei, ikke mygg, men maur. Ja, så da er den her good to go. Så det jeg gjør da skal jeg gå og fylle med vann. Vi ser om det er tett. Det er vann som kommer fra selve posen. Så tar vi og snurrer denne her noen ganger. Så en vanlig pakkpose. Nå ser jeg at jeg har 8 liter. Så kan man snurre den litt. Og klipse den igjen. Sånn, så da har vi 8 liter vann her. Da kan man gå tilbake igjen med vannet sitt med 8 liter. Så trenger vi 8 sånne her. Mikropur forte, veldig små. Hvis du kommer hit, Marco. Se. Det er en sånn tablett per 1 liter vann. Det var liten. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvordan ser vannet ut nå da? Nei, det er jo litt sånn gult. Litt gult er det. Sånn. Så bare knepper vi det igjen, så kommer det ikke ned vann. Så der henger den da. Så driver tabletten og renser vannet, og så skal liksom det der være drikkende da. Det filteret ned i bånden her da, skal på en måte filtrere ut alt av litt større ting, og de tablettene jeg putter oppi skal drepe sykdommer og giardia og litt sånne ting da. Det blir mye vann. Ja, da kan man liksom gå og hente seg vann her hele tiden da. Ut av den tappeaktiviteten. Ja, så det er cool. Ja. Da fikk vi tatt en liten unboxing og en liten hurtig sammensetting. Nå skal Marco kose seg med fiske, og så tenkte jeg å faktisk koke meg vann på primus. Få i meg en kaffekopp, eller noe annet drikkende. Nå skal Marco prøve å fiske med noen spinner her. Disse fikk han av Rodeo Roo, som har vært i Australia. Du ser det her nede. jarviswalker.com.au.
Det har vært masse sånn fisk her borte. Rett borte her. Det er vaka en del, altså. Ja. Overalt rundt nærmere. Så det blir bra. Du får velge ut en. Hvem tror du? Gå for den, ja. Ja, du kan prøve litt av hvert. Ja. Og så ses vi. Da er det Forsvarets pulverkaffe. Nei, du la den under der. Jeg ser den under sekken. Ja, den var varm i hvert fall. Varm kaffe. Ja, kaffen var varm. Ja. Sånn. Ok. Det smaker ikke noe annerledes. Nei, ja, men det er bra. Du kan drikke så mye du vil. Men det smakte bare egentlig faktisk veldig godt. Ja, Vil du smake litt? ja takk. Vi kan vise dere hvordan det ser ut. Den har bare stått en halvtime. Skal jeg vise dere hvordan vannet ser ut? Så jeg bare tatt den koppen min. Det må bli nærmere. Se der, det er ikke noe grums oppi. Hvis det er det eneste grumset her, så er det fra den gamle koppen her. Ja, Det er ingen grums. fordi det her vannet var det vi hentet det fra. Og du ser hvor nasty det ser ut. Ja, næste er det vel ikke, men det er. Det er litt nasty. Alle de greiene som Det flyter. er noe flyteting her, ja. Det er det som er litt nasty. Ja, huff, det er helt forferdelig her. Se hvor stygt. Ja, men det er ekkelt å drikke det vanlig, da. Ja. Men alt, hvis du ser det der. Ja, det er noe sånn flyteting her. Men alt det blir tatt vekk, da. Vær så god. Vann. Det er viktig å si vann når man drikker. Godis blir så mye bedre på tur. Nam, nam, nam. Er du enig, pappa? Ja. Smaker mer. Det har vært lenge siden jeg har vært på tur nå. Nå var det sist var vel i vinter en gang. Det har vært så beinhardt faktisk med å prøve å ta sertifikat, sånn amatørlisens. Jeg trodde jo det skulle være kjempelett, fordi jeg hadde hørt på en podcast i, en amerikansk podcast. Og der var det en mamma, pappa og 3 barn som hadde tatt lisens, altså 3 barn. Så jeg tenkte, ja, det der skal jeg også få til. Så får jeg kontakt med en radioamatørgruppe som heter Ella Enar, som holder til på Jevnaker. Og pratet litt om dette her da, på mail. Og så skal jeg kjøpe en sånn lærebok. Og han sendte kona si opp på jobben min da, og jeg fikk bladd igjennom den boka, og da mistet jeg helt piffen, altså, fordi det var brutal matematikk. Altså i hvert fall for meg da, jeg har jo bare holdt på med regnskap og markedsføring og sånt, så det å regne
regne strøm og ampere og desibel og sånn, det var voldsomt. Så skjønte jeg da etter hvert at vi i Norge, vi har ikke flere forskjellige nivåer, sånn som det er i USA. I USA har de vel, ja, en lisens hvis du bare skal bruke det, og så har det en lisens hvis du er tekniker og litt sånt, ja. Men i Norge så har man, da er det bare den ultra-versjonen man har. Fordelen er nå at nå kan jeg holde på med dette her i hele livet mitt og i alle land. Så det er veldig fint. Men da brukte jeg helger da, og ukedager på å lese og sette meg inn i vanskelig matematikk. Og mye pugging. Men det gikk til slutt da, så det er bra. Så siden jeg klarer det, så skal hvem som helst andre klare det også, altså. Det er bare å ha lyst og ha interessen. Det vaker så sinnssykt mye her. Det er så mye mygg, og så mye flyveting, så det vaker overalt. Det er skikkelig bra. I natt skal jeg teste toppkvilt. Ghost Pepper fra Loco Libre. Skal vi se på den. Her. Åh. Supertynn. Det er ingenting. Den er full av deilig dun. Så da skal beina inn i den her. Så skal hele den her bare dras over som en dyne. Så er det underquilty fra Eno. Jeg tror den heter Ember, jeg. Men det har jeg vist før. Og så har vi myggnettingen, den er fra Dovrefjell. Og hengekøya også er fra Dovrefjell da. Ligner litt på Eno-køya, men den er vel 20 cm større. Sønnen min bruker Atlas straps. Han har samme køya, så er det Eno-køya med underground quilt, Zeppelin underquilt. Med nyse. Nå hører fuglekvitter. Koselig. Så jeg har hørt noen sauer som bjeller. Det er jo en del frittgående sauer rundt omkring her. Og nå har de fulle folka i båt tatt kvelden. Det er for tidlig. Det hadde ikke vært sånn i Drammen. Det var, de sang på Jessheim-sangen her, og vi tenkte at nå skulle det bli skikkelig lurveleven når vi skulle ligge her og slappe av. Men naturen er jo for alle. Og det er jo hytter rundt omkring her, så folk må jo få lov til å få det gøy, og ha det gøy på hytta si. Det er jo, ja, de morsomste festene har jeg hatt på hytter da, så det er veldig, veldig ordentlig. Ja, nå skal jeg bare sitte her og se på fisken som baker. Timberskill ute. Det var godt. Jeg orker ikke å bade, så for å si det sånn, sønnen min er mer viking enn meg. En som er viking med meg er skjegget. Hva ble ikke det for å si sånn? Nei, det ble ikke noe gamle. Det er stup det der. Det var deilig. Men sykt kaldt. Det er godt. Det er veldig kjekk den kjelen her, altså. Det er Sea to Summit kjele. Så i bånden her da, så er det metall.
Så rommeren, tja, 1 liter. Ja, kanskje. Spårkars er veldig lekt. Gjør du noe, Marco? Ja. Hvordan er det du kommer deg inn i soveposen når du ligger sånn i køya? Hvordan jeg kommer inn i soveposen? Ja. Jeg bare tar den over meg som en dyne. Ja, du snur den liksom opp ned. Så bare putter du beina nede i... I fothullene. Ja. Og så kan du bruke på en måte hodehetta som pute. Den kan du dra rundt under bak halsen, eller dekke over hele fjeset. Sånn her. Ja. Sånn her kommer jeg til å sove i natt. Ja. Det er chill. Det er chill, ja. Jeg Uten Netflix. så tenker jeg på at jeg må pusse tennene. Ja, det må være. Det er køyetid snart for meg også. Legger meg ut i køya og hører litt på podcast. Stille her. God morgen. Klokken er 8, og vi har tenkt å begynne å komme oss hjemover. Natta har gått veldig greit. Det var 10 plussgrader i natt. Det var vel akkurat det utstyret mitt tåler. For det er jo ganske tynne saker. Her henger toppkvilten min. Jeg har brettet den ut. En 50 graders med 900 fill power. 50 grader er ikke varmegrader, men det er Fahrenheit. Ja, så det har fungert veldig bra. Men 10 grader er akkurat på grenseland. Her har vi Marco. Marco ville ha dyttefart. Han skal få det. Sånn har du sovet i natt, Marco? Bra. Deilig. Den underkvilten som Marco ligger i er den jeg bruker på vinteren, og den holder ned til minus 18. Så han har ikke sjans til å sove, til å fryse. Det har vaka i hele dag, eller på morgen. Og veldig med fuglekvitter, så det har vært trivelig. Så der du ser så der borte av bilen, så skal vi gå rundt hele her, og så skal vi dit. Det er 1,5 kilometer cirka. En annen ting jeg er veldig fornøyd med på den turen her, det var den her Katadyn Basecamp Pro 10-literen. Så den tømte jeg i dag morges, eller bare åpnet opp ventilen. Det har vært veldig behagelig å kunne ha vann som man bare kunne tappe og drikke. Så det endte jo opp med at jeg drakk veldig mye mer vann, og ja,
Det er jo bra for magen da. Slipper man å få feltmage. Så skal vi pakke sammen den. Skal Marco fiske litt sånn før vi drar? Har vi fått det? Ja, så fint. Og så, ja, har vi pakka. Det eneste jeg har igjen nå er Helinox-stolen. Utrolig fornøyd med den Helinox-stolen, altså. Det er så godt å få hvilt ryggen. Veier 1 kilo, men det er det verdt. Da kan man bare ta med seg 2 halvliter mindre, selv om det kanskje er å bane i kjerka. Det er veldig behagelig å få kunne sitte. Og så jeg er jo, ja, veier litt over 100 kilo, og den stolen holder. Helinox-stolen er en stol som tåler å bli sittet på. Kan liksom sitte og vippe på den uten problem, liksom. Det er et luksus, men man må ikke ha det ille alltid. Ja, da fikk jeg i hvert fall vist dere den der vannrenseposen. Veldig fornøyd med den. Jeg og Marco har jo vært her før, så den videoen kan dere se her. Og ellers så trykk på fjeset mitt og abonner. Tusen takk. Vi snakkes. Få på deg støvla, tråkker ned noen mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skauen, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja. Bli med hans skogfar.